I denne filmen skal vi bokføre en leverandørfaktura. Vi går inn på bokføring og havner da i vår kassakladd daglig. Her klikker vi på opprett postering og velger bilagstypen leverandørfaktura. En leverandørfaktura er en faktura vi får fra våre leverandører. Det kan være alt fra kjøp av tjenester og varer, men også husleie, telefon og internettkostnader osv. Så det man får på faktura, det bokfører man som leverandørfaktura. Så bilagsnummeret går automatisk. Dato, dagens eller sist brukte blir foreslått. Det man legger i datofeltet her, det er det som heter fakturanummer på faktura. Så denne fakturaen jeg har fått fra min leverandør, den har fakturadato 10. desember. Den har fakturanummer 2001. Totalbeløp 500 kroner med moms. Så totalbeløpet med moms skal inn i beløpsfeltet her. Det er en norsk leverandør, så valutaen blir norsk. Jeg beholder kredit her, og så skal jeg velge min leverandør. Jeg har en leverandør, Telefon AS. Det er min telefon- og internettleverandør. Så snart jeg har valgt den, så blir motkonto 6900 foreslått. Det er kostnadskonto for telefon. Grunnen til at den blir foreslått automatisk, det er fordi jeg har valgt det inne på leverandøren som automatisk motkonto. Det samme med teksten her, telefonfaktura. Jeg tror at når jeg nå slipper å skrive den teksten der, jeg kan bare taste inn fakturanummeret. For mer informasjon om akkurat disse automatiske motkontoene på leverandør, så finnes det en egen film om leverandøropprettelse. Ta gjerne en kikk på det. Så det man skal være obs på her, når man har valgt motkonto, at man også skal være obs på om det er moms på den fakturaen. Hvis det er 25% moms, så kan man velge 125, som står for inngående moms, 25%. Det finnes egne filmer om opprettelse av flere momskoder. Nå har jeg valgt momskode på min motkonto, og jeg kan klikke lagre. Det vi får da er at jeg skal sortere slik at siste blir øverst. Så har vi siste bilag her. Fakturanummeret står her, teksten står her, totalbeløp med moms, leverandør, telefonkostnadskonto med momskode. Denne kan fortsatt redigeres på hvis det er noe som er feil her. Man kan kopiere den, eller man kan slettsette den. Og for å bokføre dette her, så må man klikke på bokfør, kasseklatt, og bekrefte med OK. Inntil det er bokført, så er det fortsatt en klatt. Har du andre spørsmål til Economic, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.